Hei, jeg heter Oliver. Hei, jeg heter Kieran. Vi går begge på filmlinja på Follo Folkehøgskole. Og dette er hvordan vi starter dagen. Frokost starter 07.45, og det er mange elever som står opp for å spise. Men ikke alle. Uansett hvordan morgenen har vært, så møter alle til morgensamling klokken 8:30. Når man går på filmlinja, så jobber du nesten alltid på et prosjekt, og vi samarbeider ofte med andre linjer. Vi ser ofte på filmer, og vi bruker en del tid på å redigere klipp for det som har skjedd her på skolen. Og dette er litt av det som har skjedd i løpet av skoleåret.